Iselil, ja. velkommen til tamerdagen. Takk. Ja, Bare hyggelig. Det er et kort podkast, hvor vi presenterer tre forskjellige ting. Ja. Har du å begynne? Ja. ja kult. Jeg har nettopp lært meg Er du fra New Zealand eller fra Australia? Begge deler. Begge deler. Jeg lærte meg at Finnmark fylke ja. på 1780-tallet var en straffekoloni, akkurat som Australia. Nei. Ja. Danmark-Norge sendte fangene sine til Finnmark. Holy shit. På nøyaktig samme vis som i Australia. Okay, fordi i Australia var det folk som var, de ville bare ville bli kvitt dem? på en måte. Ja, det var akkurat det samme. Ha, Så måtte de måtte sånn bygge opp hele den uh, samfunnet ja. da? På en måte. Ja. Ha. Eh, så store deler av Finnmark eh, er bygd av straffekolonifanger på 1700- og 1800-tallet. Og så slutta man med det fordi man mente at eh, det var så få folk, få nordmenn i Finnmark fra før, og samer da, og så mente man at hvis vi sender for mange fanger dit, så blir Finnmark umoralsk. Så vi, ah. vi kan ikke ha så mange så mange kriminelle Delin ja, kriminelle Ja, og delinquents oppe wow. i Finnmark. Så da slutta man å ha straffekoloni i Finnmark. Holy shit Damn. Men er det derfor folk fra Sør-Norge er skeptiske til folk fra Nord? Ja, det er en av grunnene til det. Wow Og Hvor lenge har de gjort det? for? Det var vel eh, 100 år, eller noe sånt. Det 100 års fengsel. Det, det er sinnssykt. Ja. Ah, var jeg, jeg visste ikke det i det hele tatt. Jeg visste at vi har hatt fengsel i Finnmark. I Vadsø var det fengsel på 1700- og 1800-tallet. Men at det var en straffekoloni, der man faktisk bare sendte Altså, straffen var å bo i Finnmark. Fy, ok. Da, ja, OK. Du har stjålet noe brød. Ja. Da skal du opp i Norden. Pop. Du skal bo der. Lykke til. Okay. Altså, Det var folk fra Danmark? Ja, og, og, Norge. og Norge. For det var når Danmark og Norge var um, union. Yeah, okay. Ja, ok Så Holy Finnmark var shit. jo en dansk koloni. Damn! Mm. Men er ikke det det er, det, er en, det det er drit hvis du blir sendt til noen sånt straffested som, som det, men det, det er en genialt måte å få folk til å spre over hele landet på. Ja, ja, ja. Og det var sånn Oi, vi har ikke nok folk her oppe, og det bor bare samer der, og vi må få ikke-samer til å bo der, fordi ja. vi må Claim the land, mm. sender vi uh, Kriminelle. <laughs> wow. Shit. Ja. Så de blir sikkert kanskje inspirert ja. fra England og Australia, ja, kanskje. Ja, det tror jeg. Like, oh, jeg Se hva dem gjør. Det var lurt. <laughs> yeah, <okay. laughs> vi har jo også et sånt ødeland langt ut på andre sida av planeten i kommende uke. Men det er veldig interessant. Ja. ja. Så bare hyggelig. <laughs> ja, ja, kult. Uh, det, det jeg har tatt med i dag, det er at uh, det, det, det var en jente som solgte masse nudes uh, ja. online, ja. og masse sånne, ja, nakne bilder til uh, forskjellige menn. Som har betalt gode penger for det. <laughs> og det viste seg at uh, det var kunstig intelligens. Og den dama ikke fins. Og den dama er bare en uh, ja, kunstig intelligens Det er jeg, dama. Det er jeg, porno. Så, men hadde, hadde AI-en lagd bilder nå? Ja, masse bilder. Masse sånne, Følte de seg betrayed? De, veldig. For jeg ja, ja. er ikke en ekte dame, og da er det ikke like sexy å få de bildene? Nei, du får en fucking IBM-bilde eller noe ja. sånt. Ja, det, det er ikke like kult. Nei, det er ikke det. Nei. Men Ja, jeg, jeg, ja, jeg, jeg, jeg lurer liksom, Er verdien av et nakenbilde er at du vet at det er et ekte menneske? Er det liksom Ja, for jeg tror du har en sånn du, du, du tror at du okay, har kjøpt noe fra ja. da. Og det er litt kinky å tenke på at hun har tatt de bildene til deg. Ja, yeah. yeah, jeg, jeg tror det. Og yeah. det, det er kun til meg. Altså, det er ikke yeah. sånn et, et bilde som hun ser selger til altså, yeah. barneste mennesker. Det er en personlig bilde. Ja, sant. Og da, når det ikke engang er et menneske, Nei, det er ikke et da har du jo ikke fått det du trodde du kjøpte. Nei. Ja, ikke sant. Scam. Det er scam. <laughs> ja. Men jeg, jeg lurte på hvis kanskje det ble, hvis det blir mer og mer vanlig, hvis folk ikke bryr seg like mye yeah. hvis, det er sånn, hvis du har den AI-kjæreste, for eksempel, <laughs> ja. og så bare sender en tekstmelding til noen, og så de skriver de tilbake at jeg elsker deg. Ja. Er det, er det noen som du kan bli med på? Kanskje ikke, ikke deg, men Nei. er det noen som folk kan bli med på? Hvis du får en sånn fint bilde 'Hei, kjære, gratulerer'. Jeg elsker deg, jeg har noen bilder for meg. Ha en fin dag. Ja. Det, er en, det er en kult melding til å få. Ja. Men om det er en EA, liksom? Ja. Om Hvis du har en EA-kjæreste som ja. setter deg masse nudes Har du sett 'Her'? Ja, ikke, ja. ikke sant? Altså, han blir forelska. Ja. Så, ja. Ja Vi går i den retningen, vi. Jeg tror Det er garantert allerede noen som har en AI-kjæreste ute ja. i verden. der et sted, Så er det jo en mann som er dypt forelska i en AI. <laughs> ja, men det, det som blir kanskje litt sånn rart, hvis du får en AI som koblet opp til flashlighten din altså, Eller til, ja. hvis du har en knuledokke, f.eks., ja. som kan sk sende deg tekstmeldinger Oh my God. Ja. Er ikke sant? Da, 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 da snakker vi! vi. <laughs> Da er det date night. Down, og, ja, Ja, yeah, Ja, kult. Shit. Fuck. Yeah. Ok, vi går videre. Ja, jeg, har, jeg, jeg driver driver og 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 leser jeg leser om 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 straffekolonien i i Finnmark, og har har jeg jeg også en bok om geologi. Ja, <laughs> og fjell, uh, fjellformasjonene i Norge. Mm. Men da lært et uh, uttrykk som heter dyptid. Deep Deep time. Deep time. Mm. tell me about it. Det er uh, fordi det, når vi snakker om hvor gammel jordkloden er, så snakker vi om så enormt høye tall ja. at vi klarer, mennesker klarer ikke å prosessere hvor mye tid vi egentlig snakker om. Mm. Sant? Hva er fire milliarder år? Liksom. <laughs> kan ikke prosesse Nei, det. Uh, så her er en, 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 en som heter McPhee, John McFhee, som i 1981 lagde en sånn metafor yeah. for å forstå yeah, yeah, yeah. John McAfee. Ja, ja, ja. han som skriver om the virus thing på datamaskinen. Kanskje, vet ikke. Han bruker metafor for å lettere forstå forholdet mellom vår egen tidsopplevelse og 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 dyp tid. tid. Så ut armen, og så armen, armen lar du hele armen, uh, representere hele representere jordas uh, tid. Sånn, mm. Her uh, her Her altså, her oppstår oppstår jordkloden, jordkloden, er cambrium komplekse komplekse livsformer. livsformer dukker opp, dyr, Mm. Eh, planter. Mm. Eh, og pattedyrenes tidsalder, mammals, starter her. Ja På tippen, da? Ja. Eh, den ytterste leddet på fingeren din. Ja. Og eh, menneskets historie er så kort at den kan viskes ut med et rasp av en neglefil. Oh, så the tip av neglene dine, det er menneskets historie. Hvis jordkloden starter ved skuldra di, wow. så har vi bare eksistert. På tuppen av neglen. Det, det er ingenting. Det er ingenting. Og det sier noe om hvor vanskelig det er for oss å forstå at jordkloden har eksistert. Altså, Dyp tid for oss mm. makes no sense. No sense. Altså, Hva skjer det for jordkloden også? Ja. Er det noe dypere tid for ja. det? det er Bak her, ja. Ja, Da er det andre rommer. Det, det er ryggen, det går ja, ja, ja. ned i hele kroppen. Sant. Så så det er så ekstreme... Spenn. Mm. At vi kan ikke Vi kan aldri forstå det. Vi kan ikke Phantom. Vår hjerne er ikke kjøpt for nei, å forstå vi, 66 millioner år, det er her! <laughs> damn, ja, nei Men det er en gang folk begynner å snakke om å oh, ja, For tre milliarder, og jeg bare You lost me! <laughs> oh, I'm too dum for this. Ja. Herregud. Ja. Shit. Så Det er dyp tid, da. Det yeah. har jeg lært. <laughs> dyp tid. Det er et kult konsept. Mm. Mm. Huh. Og de sier Deep time is an abyss. Yeah. Altså en avgrunn. Vi ja. kan se ned, vi kan, vi kan kikke ned der, men vi kan jo aldri se bunnen. Mm. Så vi kommer aldri til å forstå yeah. hvor langt det er ned. Nei. Faen, det de går i evighet. Ja. Damn! <laughs> uh, du, ja, jeg hadde egentlig noen andre ting jeg skulle, skulle prate om, men du har minnet meg på noen som jeg har lest i det siste. Ja. Og, og det er at det er et det, det er en svart hull Kanskje du har hørt om det? Det er en svart hull. Som flyr gjennom universet nå, som føder stjerner bak seg. Og den det svarte den, svart den reiser på en fart som kanskje to millioner lusårer. Yeah. Det de er sykt fort! Det er bare, makes Makes no sense. Makes no sense. sense. De, det er dypt, uh, dypt fart! Ja! Yeah. Yeah. <laughs> Og altså, mens den reiser, den føder stjerner. Hæ? du hva? Um, uh, yeah. Space. Fucks yeah, <laughs> mye. Like, det er uh, veldig uh, spennende, uh, men jeg blir helt sånn uh, ja. jeg, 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 jeg tenker masse forskjellige ting. Mm. Altså, hvor, mye, hvor, mye, hvor mye plass er det egentlig for en svart hull til å reise så fort gjennom universet og føde stjerner? Og er stjerner er fuckings enorme. Liksom? Den yeah. er så stor, og den er en, en annen ting som fuckings fucker meg helt opp, er <laughs> at de, de, de sier at det er mere stjerner i i galaksen ja. enn på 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 sand sand sandkorn på ja. what the fuck, what the fuck? Huh? for jeg går på stranda i sommer og og ja. <laughs> og det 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 er sånn, det er er overalt blir blir days aldri dyptid og, liksom, de mengdene vi snakker om er så absurd, at, hvordan skal man i det hele tatt forstå det Sånn som at de stjernene vi ser lyset fra, mm. det lyset har jo forlatt de stjernene for millioner av år siden. Yeah. Det kan hende de stjernene og planetene ikke fins lenger. Ja, yeah. at de, de stjernene dør. Ja. Yeah. What?! Yeah. Du, jeg, jeg elsker dette memet, men du har sikkert sett den. det. Uh, know that. Uh, you know, the the light from the stars travels and um, you know a million light years, so that star is probably dead, it's just like your dreams. <laughs> You're like, uh. Yeah, I'm already dead again, ma. Yeah. All the others can say it. Yeah. But <laughs> you <can I? laughs> <laughs> Just you wait. <laughs> <laughs> so Norda, so ser du det. You're a dying star. <laughs> Oh, Drittlattis. OK, uh, din uh, tredje greia uh, I går var jeg også så Taylor Tomlinson sitt show på Sentrum og det var helt amazing. Og jeg elsker Taylor Tomlinson, mm. og alle må gå på Netflix og se uh, hennes to specials, og det kommer en tredje nå. Oh, wow. cool. Taylor Tomlinson hun har gjort standup siden hun var 16 år gammel, uh, hun er amerikansk. Dritfet. Så tight! Det showet var så tight! Digg å se Hun bare hamra det inn i en time. En time blank. 60 minutter, blank! Wow. Dødsbra. Ja, Blir du inspirert? Ja, skikkelig. Mm -hmm. Og Hun er så hardworking, og ja, man, det, ja, hun er helt rå. Alle må bare se Taylor Thompson på Netflix. Men det er en kult tipp. Mm -hmm. og, og var uh, Hadde hun uh, en uh, ja uh, like uh, Navnet på spe special, eller var det en tema? Uh, den den turneen hun er på nå, heter Have It All Tour. Yeah. Um, så so hun snakker jo om <laughs> seg selv. Um, so, nå snakker hun om um, <laughs> hva du vil si å oh, have it all. Liksom. Also, mm. You can't have it all. Nei, nei, nei. Uh, men hun har lyst til å have it all. <laughs> yeah, man, det, uh, ho, det, det kan... Og Hun er vokst opp i et veldig strengt religiøst hjem i USA, mm. uh, så hun snakker mye om henne. Miste troen på Gud. Wow! Men også mye dating og mye bli grown, Growing up is yeah. hard. <laughs> Hvor gammel er hun nå? 29. Ja, OK, shit! Mm. Så so hun begynte i standup for 13 år siden mm. og hun er kun 29? Mm. Fuckings legenda yeah. Wow. Så so hardworking at det er helt rått. Hun ha? var tre spesials på tre år. Oh my God. Yeah. That's insane. It's yeah. crazy. Yeah. Huh. OK, <laughs> da skal jeg sjekke ut. Yeah. Det er bra tips! Mm. Uh, siste ting jeg tar med meg, det er noe jeg lærte uh, for ikke så veldig lenge siden. Altså, uh, uh, Johnson Johnson ja. De hadde en babypulver som hadde asbestos i den pulveren. Nei! Jo, jo, jo. Det er en babypulver. Altså, nå blir de saksøkt. Jeg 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 skal bare lese den, uh, så jeg får den så så får riktig. Men, uh, de, Asbest er så skummelt. Jeg vet det. Herregud. Johnson og Johnson to pay 8,9 billion dollars. milliarder dollar Dyp penger. <laughs> <Yeah>. <laughs> to settle talk cancer claims. Så so folk som uh, brukte dem på babyene sine, de yeah. Johnson Johnson, De fikk kreft, Johnson Johnson. om det. Nå skal de punge ut ni milliarder dollar. Herregud. Crazy. Good riddles. For billig! Slapp billig unna, spør du meg. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Asbest i babypowder er jo helt ko-ko! Vet. Men tenk, man trodde jo asbest var liksom et sånn her mirakelmiddel som kunne brukes til alt. Ah, Og vet du at det bare skal en, det skal bare én sånn asbestkrystall? Uh, uh, du trenger mm. bare én for å få kreft. Nei. En. Shit. Mm. For du får den i lungene. Så er Den former som en liten krok, ja. den krystallen. Så fester den seg i lunga og så blir den til kreft. Én. Wow. Du trenger bare ett sånt krystall. Ja, yeah, Og tenk, de sto og spadde og hadde det på ungene sine! Og liksom. yeah. Yeah, yeah, yeah. Det er helt sjukt! Ah, og, de... og, og du får jo den fester seg, og så ligger den jo der i 50 år, og så får du kreft. Ikke sant. Ja, det er, det er dypt kreft. Ja. <laughs> dyp kreft. Det er That's the name of my new special. Yeah. <laughs> you phrase 2023, James, Iselin, takk for at du var gjesten. på Tame-dagen. Tusen takk for at jeg fikk komme. Veldig gøy. Ha det. Ade.